Har du lyst til å vite hvordan du kan gjøre barnet ditt enda mer kreativt? Det kan vi få til. I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du kan gi barnet ditt superkraften kreativitet. Men først må vi bli enige om hva kreativitet er. Mange tenker på kunst og musikk når de tenker på kreativitet. Eller det å komme opp med helt nye ideer. Men selv om det å være fantasifull og ha god forestillingsevne er viktig når vi er kreative, så er det ikke helt det samme. Å være kreativ handler nemlig om å finne nye løsninger på konkrete problemer i verden. Og i lang tid har mye kreativitetstrening gått ut på å øve seg på å tenke annerledes på idédugnader, eller ved å finne nye bruksområder til ting. Men nå tyder ny forskning på at metoder fra historiefortelling er mer effektivt når det gjelder å trene opp kreativitet. Da må vi skifte perspektiv, se nye årsakssammenhenger og ikke minst stille hva-hvis-spørsmål. Hvis du for eksempel tar utgangspunkt i noe veldig kjent som eventyret om Bukkene Bruse, og så spør du barnet ditt, hva hvis trollet var et skikkelig lurt troll? Hva ville skjedd da? Da må jo barnet skifte perspektiv og komme opp med helt nye muligheter og årsakssammenhenger. Men det som er så spennende for oss i Forskerfabrikken, det er at eksperimenter også trener disse tenketeknikkene. Forskere som studerer realfag og kreativitet mener at utforskende realfag også trener kreativiteten, fordi det egentlig er snakk om historiefortelling. Ingrediensene og aktørene utfører handlingen, og forskningen blir eventyr eller plott som skal formidles. Så hvis du vil at barnet ditt skal utvikle kreativiteten sin, la de eksperimentere. Jeg heter Hanne Finstad, og de siste 20 årene har jeg inspirert mer enn 500 000 barn her i Forskerfabrikken. Vil du vite mer om kreativitet og de andre superkreftene, så kan du kommentere under her hvordan dere trener på kreativitet hjemme og følge Forskerfabrikken, så dukker vi nok opp i algoritmen din.